Hei, jeg heter Vilde, og jeg skal vise deg hvordan du kan programmere mikrobiten din til å være en terning. Vi vil at terningen skal vise et nytt tall hver gang den ristes. Så vi tar inn blokka når ristes. De blokkene vi legger inn i her vil da kun kjøres rett etter mikrobiten har blitt ristet. Terningen viser jo et tilfeldig tall mellom 1 til 6. I matematikkpakken finnes det en blokk som lager tilfeldige tall mellom 0 og opp til et tall du bestemmer selv. For å få denne blokka til å lage tilfeldige tall mellom 1 og 6, så setter vi det først fra å lage tilfeldige tall mellom 0 til 5, så plusser vi dette tallet på med 1. For å kunne bruke dette tilfeldige tallet må vi lagre det i en variabel. Det er alltid lurt å gi variabler navn som beskriver det de inneholder. Siden denne variabelen skal inneholde tilfeldige tall, så kan vi kalle den for et tilfeldig tall. Hvis vi nå tar og viser dette tallet på mikrobiten, så kan vi se hvordan mikrobiten oppfører seg. Det er også en fin måte å sjekke at man har kodet riktig. Når vi da trykker på shake-knappen, så ser vi at mikrobiten viser et tilfeldig tall mellom 1 til 6. Nå har vi jo egentlig laget en terning, men det går også an å la mikrobiten vise øya i stedet for tall, slik at den da ligner mer på en vanlig terning. For å få dette til, så må vi bruke noe som kalles vist-blokket. Vist-blokket finner man i logikkpakken. En vist-blokk lar programmet ditt oppføre seg forskjellig i forskjellige situasjoner. Blokkene som legges inn i her blir bare kjørt hvis det uttrykket vi legger inn her er sant. Det er litt som om vi gir programmet en påstand, så sjekker programmet om vi snakker sant eller ikke. Det finnes flere måter å lage slike påstander på. Nå har vi gitt vist-blokka en påstand om at 0 er det samme som 0. Det kan programmet sjekke om det er sant, og det er det jo. Så i dette tilfellet ville de blokkene som ble lagt inn her blitt kjørt. Hvis vi derimot hadde skrevet om 1 er lik 0, så ville det ikke blitt kjørt, fordi det er ikke sant. Man kan også sjekke om for eksempel 1 er mindre enn 0, det er heller ikke sant. Eller om 1 er større enn 0, og det er sant. Vi vil at mikrobiten skal sjekke hvordan verdi det tilfeldige tallet har fått. Nå vil programmet bare utføre de blokkene som blir lagret inni her, hvis det tilfeldige tallet er lik 1. Og hvis det tilfeldige tallet er like 1, så ønsker vi at terningen skal vise ett øye. Og så lager vi en lik viss blokk for alle de andre verdiene. Det som skjer nå er at når mikrobiten ristes, så blir det laget et tilfeldig tall mellom 1 til 6, som blir lagret i variabel tilfeldig tall. Deretter vil mikrobiten sjekke om det tilfeldige tallet var lik 1. Og hvis det var det, så vil den vise det bildet vi har lagt inn her. Hvis den ikke var det, så vil den hoppe over denne delen og gå i den neste vis-blokka og sjekke om den er sann. Og sånn fortsetter den. I denne filmen har vi brukt to AAA-batteri som strømkilde til mikrobiten i stedet for å koble den til en PC med en USB-kabel. Mikrobiten fungerer nå som en terning, og du kan bruke den til å for eksempel spille Ludo med. Takk for at du så på!